Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag skal vi snakke budsjettering. Yay! I 2017 så har jeg og Pia satt oss et mål om at vi skal bli flinkere til å spare penger. Det er litt morsomt at vi gjør det nå som husleia går opp. Det er sånn, nå skal vi ut med mer penger hver måned. Men vi skal spare likevel. Det er derfor vi skal gjøre det. Yes. Men vi skal spare penger, og en av de områdene vi har lyst til å være flinke til å spare penger på, er matutgifter. Jeg og Pia elsker å lage mat. Vi elsker å filme matlagingsvideoer til dere. Vi elsker... Ja, altså, vi elsker mat. Ja, pluss at vi elsker å handle mat. Ja, det er fordi morsomt. Fordi det er så utrolig gøy. Det er derfor du aldri må slippe meg inn i en matbutikk i England, for eksempel. Ikke slipp meg inn der alene, fordi at... Farlig. Yes. Så derfor så tenkte vi at vi hadde lyst til å komme med 10 tips til dere om hvordan vi har tenkt til å spare penger på matutgifter, og hvordan dere kan spare penger på matutgifter. Første tipset er noe som jeg ikke har gjort selv enda, men som jeg har hørt flere som gjør, og som jeg tenkte at det kunne vært interessant å prøve og se om det er noe i det. Mm. Og det er, hvis du for eksempel har tenkt at i løpet av en måned, som gjerne da er 4 eller 5 uker, så skal du bruke, si, 2000 kroner på mat. Det kan være at hvis du er færre i familien, så kan du bruke mindre enn det, eller hvis du er flere i familien, så må du bruke mer. Det er et bare eksempel. Men si at du skal bruke 2000 kroner på mat i en måned. Ta ut de 2000 kronene, legg dem i en konvolutt som du har skrevet matbudsjett på, eller et eller annet lurt. Og så, når du skal ut og handle mat, så tar du med deg den konvolutten, og så bruker du bare de kontantene. Når du handler mat, bare bruk kontanter, bruk av den konvolutten. Og tenk det at når de 2000 er borte, så har jeg ikke mer. Det er det. Da skal jeg ha kjøpt mat til hele måneden, og that's it. Fordi hvis du drar kortet hele tiden, så er det fort at du drar kortet her, så drar du kortet der, og så vet du ikke hvor mye du har betalt. Jeg og Pia har nå begynt å spare på kvitteringer, bare for å se hva det er vi bruker og sånn. Men og det er også en grei måte, på slutten av måneden, så kan vi se over kvitteringene, og hvis vi synes at, ok, vi har fortsatt brukt mye penger på mat den måneden her, hva kunne vi ha kuttet ned på, og så har vi en oversikt over hva vi har kjøpt. Tips nummer 2 er fordelskort. Her har vi 3 forskjellige å vise dere. Det er trumfkortet, som er vel kanskje det mest brukte for meg og Guro. Her, hvis du drar det her, du kan få det også sånn at det ligger automatisk på kortet ditt, at hver gang du bruker kortet, så trekker du trumfpoeng, selv om du ikke har dratt selve kortet. Men du kan spare penger. De pengene kan du enten kjøpe ting for på Trumf hjemmesida, eller du kan ta dem ut og få penger. Så på en måte så sparer du penger, og du får penger tilbake når du handler. Genialt. Trumf er jo da på Kiwi og på Spar og Bunnpris. Altså Norgesgruppen butikkene. Ja. Og så, folkens. Hvis dere tar tips nummer 1 og legger cashen i en konflutt, legg fordelskortet i konflutten også, yes. Så glemmer dere dem ikke. Så har vi da et fordelskort her som er for Kiwi, og det er at du får hver fjerde bleiepakke gratis, eller så er det da litt mer aktuelt for oss, hver fjerde bind, tampong eller trusinnlegg pakke gratis. Endelig så er det ikke bare babyene som får nytte av bleietilbudet, men det er også oss. Så det er veldig kjekt å ha et sånt kort som det her, for da kan du spare penger hver fjerde pakke du kjøper, så slipper du å betale for den. Pluss at, og jeg vet at det er teknisk ikke mat, men det er en utgift som kommer i matbutikken, ja. Så derfor så tok vi med det her. Siste er da Coop-kortet. Det her er litt annerledes enn Trumf-kort igjen. Det er noe du drar på Coop-butikker, selvfølgelig. Tenk at så skanner du det, men... Ja. Og det her gjør at du får, blant annet, det er vel en gang i måneden som vi får de kupongene hjem i posten. Da kan du få sånne litt sånn kuponger for enten rabatter på spesielle varer, eller du kan også få at der innemellom så får du produkter gratis. Yep. Det kommer litt an på hva det er de sender ut den måneden. Pluss at Coop ofte har veldig bra tilbud, men du må være medlem for å få de tilbudene. Så du må skanne kortet ditt for at du skal få tilbudsvaren til den prisen. Ja. Det som virker som er det nye store tinget nå er apper. Vi har både apper her og apper der og apper for alt mulig rart. Butikker, ikke en annerledes. Nei. Vi har Min Meny, som er en app for menykunder,
hvor du kan få tilbudskuponger som gjelder bare for deg. Da ser den på hva du har kjøpt mye av den siste tida, og så får du tilbud på det. Som for eksempel, jeg har da kupong på avokado. Kjøper det veldig ofte. Kan jeg få 20%? Så har vi Philadelphia-ost, 20% på det. Brød, 20%. Eller kokesjokolade. Så det her er tydeligvis da sånn... Det var litt avslørende. Litt sånn rundt juletider, tydeligvis. Men i hvert fall, da får jeg egne tilbudskuponger her som jeg aktiverer, og da når jeg skanner tromfkortet og betaler neste gang, så blir det automatisk trekt fra. Så det er mine mest kjøpte kjøp, handler, varer, som jeg da kan få tilbudskuponger på. Så har vi jo da Coop medlem, som er det egentlig akkurat det samme. Og så den nye ankomsten, som er da fra Rema, med det samme at du får 10% på dine mest 10 mest kjøpte varer, og 10% på frukt og grønt. En ting vi har gjort en stund, eller jeg skal vel kanskje si Guro har gjort en stund, er det at hver mandag når postkassa er oversvømt av reklame, så bli glad i stedet for irritert, for det er kjempenyttig. Vi tar alltid inn reklamen, vi går gjennom alle reklamene som er for mat og sånne ting som vi tror vi kommer til å trenge. Europris også er veldig grei å gå gjennom, for der har de ofte tilbud på sånn som dopapir og tørkerull. Men vi tar da også river ut alle reklamene, eller alle tilbudene som vi vil bruke, og ta vare på de sånn at vi har dem og tar dem med oss når vi skal på handlerunden, sånn at vi kan huske hva slags tilbud vi skal ha. Her også finnes det en app som kan være greit å ha med seg, og det er en app som heter Mattilbud. Der får du en oversikt over hva slags tilbud alle butikkene har, så hvis du har det der nei til reklame klistermerket på postkassa di, så kan du fortsatt få vite hvor de bra tilbudene er rundt omkring. Ja. Neste tips er at man ikke skal være redd for å handle flere steder. Altså, er det tilbud på kjøttdeig et sted, så dra dit og kjøp det. Er det tilbud på pasta eller ris eller tilbehør et annet sted, så kjør dit og kjøp det. Er du i en sånn situasjon at du vil spare mest mulig penger, så gjør det. Ikke vær redd for å handle flere steder, fordi at du kan få mye mer for pengene enn hvis du tenker at ok, de har tilbud på kjøttdeig der, da kjøper jeg alt der. Men du kan få det andre du kjøper så mye billigere et annet sted. Så bruk bilen, bruk beina, bruk bussen og handl flere steder. Ja, pluss at du trenger som regel ikke å kjøre veldig langt. Du kan stå på en Rema, kaste en stein og treffe en Kiwi eller en annen slags butikk. Yep. Hvertfall her i Moss er det sånn, de ligger liksom gruppert rundt omkring. Så det er ikke langt mellom butikkene, og du kommer faktisk til å få veldig nyttig ut av det. De fleste butikkene har også en kjøledisk eller en hylle eller et eller annet slag der de legger datovarer som er prisene ned til halv pris som regel, fordi de har bare et par dager eller en dag igjen på holdbarhetsdatoen sin. Det er ikke farlig å spise mat etter at det har gått ut på dato. Som regel så har det ganske grei med tid igjen etter det. Så sjekk ut de hyllene, ta med deg ting du vet du kommer til å få brukt. Fordi at der kan du faktisk finne ganske mye bra. Jeg tror de fleste butikker gjør det. Jeg kan ikke komme på en butikk vi ikke har sett det i før. Og jeg og Guro elsker å gå gjennom sånne hyller, og vi finner som regel hvertfall et eller annet vi kan ta med oss. Og altså, hvis det er, når du er på handlerunden din, og du har liksom handlelappen, og liksom, ja, nå skal vi ha sånn og sånn, kommer du over et bra tilbud som du tenker at, vet du, det her hadde vært kjempefint til neste uke, og hvis budsjetter holder til deg, så ta det med deg. Fordi, altså, det kan være en sånn ting du kommer over da, men som du ikke kommer over senere, men hold deg til budsjettet, så budsjettet er på en måte viktigere enn tilbudet, på en måte. Et annet tips er å fryse ned varer. Har du en stor fryser, så er det her kjempebra. Fordi hvis du kjøper store påleggspakker, deler opp og fryser ned det du ikke trenger med en gang, og heller ta det opp etter hvert. Fryser du ned ting, så forlenger du holdbarheten med i hvert fall 4-6 måneder. Og det er jo kjempegreit. Kjøper du større pakke med ting, ta opp det du trenger der, legg resten i fryseren. Altså, datovarene kan du fryse ned. Ja. Så lenge du fryser den ned før holdbarhetsdatoen går ut, sier de, så er det greit. Men du kan også fryse den etterpå. Det kommer helt an på hvor dine egne grenser er, på en måte. Fordi altså, det jeg og Pia er veldig nøye på, er på en måte sånn meieriprodukter og sånn. Der er det veldig viktig å liksom lukte og smake seg til om det går greit.
Men resten, der er vi ikke så nøye. Det er liksom, ja. Altså tørrmat, det holder seg liksom i 2 år, og så skal det liksom gå dårlig på 1 dag, liksom. Nei, sånn skjer ikke. Bruk fryseren for det den har vært. Frysende ting du ikke bruker med en gang, sånn at det holder seg mye lenger. Handleliste og oversikt over hva du har er din beste venn. Lag matplan ut fra hva du har, ikke hva du trenger. Jeg og Guro, når vi lager vår matplan, så passer vi alltid på at vi sjekker hva vi har i skapet, og så lager vi matplanen ut fra det. For det er ikke nødvendig å lage 5 middager, eller skrive opp 5 middager, når du ikke har noen ting til de middagene. Selvfølgelig er det noe spesielt du har lyst på den ene dagen, så slå deg løs. Men sjekk hva du har i fryseren, i skapet, i kjøleskapet. En annen ting er også det å bruke de tilbudsbitene som du reiv ut. Bruk dem til å planlegge middagen, så kan du spare masse penger bare der, fordi du da lager middags- eller matplanene utifra hva som er på tilbud. En annen ting som kan være lurt er å ha en restemiddag-dag i uka. Altså det vil si at kanskje, hvis du sier at du velger onsdag, og så har du da mat på mandag og mat på tirsdag, hvor du ikke spiser opp hele middagen, det blir alltid litt grann igjen. Og så tenker du, ok, men på onsdag så spiser vi det. Da tar du, har det i kjøleskapet. Jeg og Pia, vi skal nå i 2017 begynne et nytt system i kjøleskapet, nå som vi ser blå bokser, sånne plastikkbokser, sånne tupperware, angala ting. Det betyr matrester. Sånn at hvis vi har noe igjen fra noen middager, så putter vi det opp i en sånn blå boks, og så vet vi det at hvis vi da er ute til en lunsj eller noe sånt i kjøleskapet, så vet vi da at de blå, det er matrester, at det vil si sånn middagsrester, så det kan vi ta ut. Så hvis du da på onsdager spiser matrester fra mandag og tirsdag, så trenger du ikke noe middag til onsdag, for da har du på en måte det klart i kjøleskapet. Pluss at husk det at å spise middagsrester bør ikke nødvendigvis si at du må spise det samme som du hadde til middagen den første dagen du spiste det. For eksempel, har du kjøttdeig til overs, så kan du lage en form og ta i stekeovnen, ta litt løk, ta litt potetstappe, ta litt grønnsaker, sleng det sammen, putt i stekeovnen, og så har du en helt ny rett. Rester kan bli helt nye middager også. Siste tipset vi vil komme med har med nettbutikker å gjøre, eller da selve butikker. Vi vil snakke om holdbart.no og havaristen.no. Både Holdbart og Havaristen har jo butikker du fysisk kan dra til, men hvis ikke du bor i nærheten, så er da nettbutikken en genial ting. Og vi har hver vår boks, som vi nå skal vise dere, for vi har tatt en bestilling til Havaristen, og vi har tatt en bestilling hos Holdbart. Dere vet at vi har vært hos Holdbart flere ganger, for jeg vet vi har vlogget det. Vi har ikke fått vært hos Havaristen enda, men vi vil dit, for nå har det her er vel den bestillingen vår vi har på nettet derfra. Mm. Og der kan du spare masse penger. Holdbart har varer som går snart ut på dato, eller som har gått ut på dato, men som er fullt spiselig, som de da kan selge til en veldig redusert pris. Havaristen tar inn skada forpakninger, hvis det er for eksempel en trailer som har velva eller noe sånt, noe som emballasjen er skada på, som de ikke kan selge videre i vanlige butikker, så tar Havaristen inn. Det gjelder også mat, men de har også masse annet greier og spennende og moro. Vi kan linke forrige Havaristen innkjøpsvideoen vår i infoboksen under her, men nå kan vi vise dere hva vi har kjøpt denne gangen. Vi begynner med det vi kjøpte på holdbart.no, og det første er den greia her, holdt jeg på å si. Det er Berits flytende rapskokos til steking og baking. Det her brukte vi den uka vi skulle være veganere, så det er sånn veldig fint som du flytende, som du smør, holdt jeg på å si, det er jo olje, eller rapskokos er det, som du da kan bruke til steking og baking. Veldig kjekt, kostet 15 kroner. Så kjøpte vi en pakke med Sætres beste tynne knekkebrød. Det her er rug, og de kostet 15 kroner. For 30 kroner så fikk vi 6 av disse barene her. Det er Eat Real Fruit and Nut Milk Chocolate Bar, og de er veldig fine til mellommåltid, eller bare sånn frokost som du kan spise i bilen på vei til jobben, for eksempel. Så fikk vi 4 pakker med surkål til 10 kroner. Og vi fikk 3 pakker med rødkål til 10 kroner. Så vi må nå tydeligvis helt klart finne opp noen oppskrifter der vi kan bruke surkål og rødkål til noe annet enn liksom det man tradisjonelt bruker dem til. Ellers så har vi julepølse i fryseren. Oh.
Så det går bra. Ja. På Havaristen så kjøpte jeg en av den tannpastaen her. Det er Colgate White. Neida. Det er Colgate Max White Expert White. Du får hvitere tenner på 5 dager. Tenkte at det er veldig kjekt, og den koster ganske mye mer enn 18 kroner som jeg betalte for den. Fra Knorr så hadde de en crema broccolisuppe som kostet 8 kroner. Og jeg er ikke sånn kjempeglad i broccoli, men jeg så den, og så så det så veldig godt ut. Så jeg er faktisk villig til å prøve. Pluss at supper er jo veldig enkle og greie middager å ha. Spesielt hvis jeg jobber til klokka 8, så er det greit å ha noe enkelt å lage når man kommer hjem. De hadde noe jeg ikke har sett før, som er den sausen her. Det er en Truly Thai Red Curry Cooking Sauce med kokosmelk, rød chili og sitrongress. Som, altså det er vel noe sånn vokssaus-lignende greier. Den er medium sterk og passer da til å ha kylling oppi, rød paprika, brokkoli, vårløk, og så kan du servere det med ris. Du får ganske mye saus oppi den her. Så her er et sånt fint eksempel på noe jeg og Guru kunne lagd og fått ganske mye rester av, så vi hadde hatt til lunsj dagen etter eller middag. Og hele den posen her betalte jeg bare 20 kroner for. For 19 kroner så fant jeg den pakka her. Det er Thai Green Curry fra Knorr, som er noe all av det samme. I stedet bare at her får du med noen kryddergreier, du får med risen. Så det her er faktisk nesten bedre tilbud enn den du hadde i stedet, for her får du med ris også. For 10 kroner stykket så kjøpte jeg også vokssaus. Det her er Shop Shui. Wok er noe som er utrolig godt. Jeg og Guru elsker wok. Men igjen, en ting som du faktisk får, kan få mye mat for lite, og så holder det lenger. Så jeg kjøpte 3 av dem. Det var våre 10 tips til hvordan man kan spare penger på matutgifter. Håper dette har vært en nyttig video for dere. Hvis dere har lyst til å se andre videoer i sånn Norway Twins budgeterer-type serie, så si ifra hvordan videoer dere vil se. Hvis dere har lyst til å, ja, hvis det er noen andre sånn matplan-videoer eller et eller annet innen det her som dere har lyst til å se oss gå litt dypere inn i, så er det bare til å si ifra, så skal vi prøve å få gjort det også. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!